vi smak på Monster Munch. En med cheese, en med pizza. Men i dag så har jeg Mr. Skrik og en spøkelse. Ho, ho. Ho, ho. Den vi kjøpt på Rusta, men den finnes også på Europris. Skal vi begynne med cheese eller pizza? Hva stemmer dere for? Ho. Skrik stemmer for cheese. Ho. Du stemmer for pizza. Ja, vi kan bare begynne med den da. Cheese. Ok. Cheese det. Den lukta ikke cheese. Du har jo ikke nese. Det lukter. Tøymykner. Oh. Det var godt. Ja. Sånn cirka. Litt på tre. Jeg tror det blir mye på meg i dag. Ja, hva syns Skrik? Jeg ser ingenting. Jeg gjør noe. Jeg mater Skrik. Aha. Men jeg syns egentlig den her smaka veldig lite cheese. Og så hadde ikke jeg visst at den her het var cheese. Så jeg trodde det var salt, liksom. Ja. Lite smak på den her. Så skal vi gå på pizza i stedet. Ja. Håper på litt mer smak. Lukta egentlig oregano. Å, flott det. Lukter mer, litt mer som blenda. Jeg treffer jo ikke munnen. Der, ja. Jeg kjenner jeg litt irritert på mine undersøtter. Sterk most. 2+. Altså, det som med denne most er at den smaker jo salt. Og har den heta salt, og sagt den har smaket salt, så kunne han fått en 4. Men i og med at den sier at den er ost, en 2. Den er god liksom, men den smaker jo helt feil av den skal. Jeg sier Skrik. 2. Oho. Men pizza da, det var en gledelig overraskelse. Pizza 4+. Men smak pizza. Eller mild pizza da. Så jeg er egentlig enig med deg, selv om du ikke har smakt på den ordentlig. Eller jeg vet ikke hvordan spøkelser spiser det da, men... Det går rett igjennom det. Altså... Det var så godt. Jeg var enig med spøkelser. 4+. Jeg tror jeg vil lage ugglyder. Ja, jeg tror det. Skål da! Det sitter noen skum... Skål! Ternekast. 5. 5! Skål da! Jeg finner ikke... Har jeg ikke plass nå? Hvis du ble skremt, så... Hvis du også har vært skremt, så må du huske å abonnere. Hvis ikke, så må du bare... Kan vi slutte videoen? Nei, skummelt. Er vi ferdig? Det er varmt her. Nei, men ikke spise opp alt her. Jeg vet at det smaker jeg også. Det er sånn... Ta rundt av et sted. Nei. Ja, nå er det helt ok.